Det ble ingen renteøkning, men boliglånskundene kan ikke puste lettet ut helt ennå, for Ida Wolden Bakke, sentralbanksjefen, altså, lover at det kommer en renteøkning til, eller kanskje blir det to. Velkommen til Økonominyhetene alle sammen. Kalenderen viser torsdag 19. januar. Mitt navn er Marius Lorentzen, og vi skal selvfølgelig se nærmere på hva Norges Bank egentlig sa i dag, og vi har besøk av Swedbanks sjeføkonom Kjetil Martinsen, som skal hjelpe oss med det. Han kommer straks. Før det må vi ta unna litt om markedet og andre nyheter som har preget dagen. Vi så jo Wall Street i går ende ned mellom halvannen og 2% stort sett på de store indeksene, med unntak av Nasdaq, som slapp litt billigere unna med en nedgang på 1,2%. Hovedindeksen her hjemme i går endte opp 0,3. I dag har det surnet som ventet, og vi ligger foreløpig ned en 1,6%. Sjømatindeksen, som tikket oppover rundt 0,5% da i går, etter at Kepler Chevreux blant annet kom med en ny sektorrapport, der de nå skriver at de forventer en lakseskatt på kanskje 25 og ikke 40%. Den har da falt litt grann tilbake en 0,5% igjen, og er dermed tilbake ved start, får vi si. Rundt oss i Europa så er det også ganske rødt i dag, og børsen her hjemme drives jo ned av flere store aksjer, blant annet Equinor, som er ned 2,4%, og Aker BP, som er ned 2%, oljeprisen likevel litt grann opp i spotmarkedet, 0,3% da, til 84,80. Den amerikanske lettoljen har bikket under den symboliske 80-grensen, ligger på 79,50 akkurat nå. Det er andre store aksjer som også preges av det som skjer ute. Hydro falt rett ned fra start i dag, først 2,5%. Forsøkte deretter å holde seg over 80 kroner, men har da etter Alcoa-tallene fra USA i går deiset ned, og ligger nå ned rundt 5% til snaue 79 kroner aksjen. Aluminiumsselskapet Alcoa i USA leverte noe skuffende inntekter i går, men omtrent som ventet på resultatsiden. Bunnlinjen viste et underskudd på $374 millioner, og Alcoa viser til både høyere råvarekostnader og også lavere priser ut i markedet på både aluminium og alumina. Hydro slipper sin kvartalsrapport den 14. februar. Komplett Bank er ute med en oppdatering for fjerde kvartal. Den aksjen tikker oppover rundt 4% i dag. Lånebalansen har vokst 30% siden andre kvartal i fjor, og de har jo da et mål om å vokse 50% da innen utgangen av 2024, med startpunkter i andre kvartal i fjor. Komplett Bank melder også om at de tar et tap på $91 millioner knyttet til gamle IT-systemer. Et tap som da nuller ut det samlet overskuddet banken har hatt siden starten av fjoråret. Og apropos, får vi si, rentetivåer, som vi har snakket en god del om i det siste. Ship Finance Jon Fredriksen annonserte sent i går at de utsteder et nytt bærekraftslinket obligasjonslån på $150 millioner, et usikkerhet som sådan, med forfall da i februar 2027. Det er utstedt med en kupongrente på 8,875 og skal da brukes til refinansiering. Kingfish Company har fremlagt en driftsoppdatering for fjerde kvartal de også. De kan melde om en salgsvekst på 34% til 5 millioner euro. Aksjen er opp en snau 0,5% i dag. Og så har Veidekke en annonsering om at de har fått et oppdrag fra Asker kommune for å bygge omsorgsboliger og et arbeidssenter på Nedre Sem gård. Det er en kontrakt til litt over 100 millioner kroner, og aksjen er ned snau 0,5% i dag til 103. Før vi kjører videre, så vil jeg bare minne om at hvis ikke du rekker å se denne sendingen, så kan du også høre den og søke opp Økonominyhetene på Spotify, Apple Podcast, eller ved gå inn på fino-podcast. Og så har vi jo selvfølgelig Meltwater da, og bare for å oppsummere oppkjøpstilbudet som vi diskuterte i detalj i Børsmorgen i morges, så er det altså sånn at oppkjøpsfondene Altor og Los Angeles-baserte Marlin vil bla opp da 18 kroner aksjen for å kjøpe teknologi- og analyseselskapet med en verdsettelse da på 5,6 milliarder kroner og ta Meltwater av børs. Tekselskapet ble jo etablert av Jørgen Lysøggen i Oslo i 2001 og har i dag 50 kontorer verden over, 2300 ansatte og 27 000 selskaper på kundelisten. Selskapet har jo vokst mye, men har slitt med å tjene penger, og budet kommer etter at styret annonserte en strategisk gjennomgang i september i fjor. Budet er for øvrig på 135% av sluttkursen før den annonseringen da 15. september, hvor aksjen altså endte på 7,67, og det er også 36% opp fra sluttkursen i går, før oppkjøpsbudet ble kjent. Så er det verdt å merke seg at Lysøggen selv med sine 29% av aksjen har sagt ja til budet på 18 kroner, og har inngått da en avtale som betyr at han ikke kan trekke seg selv om det skulle komme et alternativt bud. Han solgte for øvrig aksjer for nesten 900 millioner kroner tilbake under børsnoteringen i desember 2020 den gang til 43,50, så prisingen er altså mer enn halvert.
halvert siden den gang. I dag ser vi at Meltwater omsettes flittig på Oslo Børs, ligger på andre plass på omsetningslisten på rett bak Equinor. Aksjen er opp en 33% og ligger rundt 1760, altså en 40 øre under budprisen. Meltwater kom også med en oppdatering på fjerde kvartal helt på tampen av de lange børsmeldingene i går. De endret jo guidingen sin i august i fjor etter å ha fått litt motvind på valutafronten. Nå oppjusterer de forventet inntekt for 2022 litt grann fra da rundt 445 millioner dollar til rundt 480. Den justerte EBITDA-marginen ventet de å ligge over 7, nå sier de at den ender rundt 8% da for 2022. Da skal vi snakke om dagens store økonominyhet her hjemme, rentemøte, og vi begynner med å høre sentralbanksjef Ida Wolden Bakke forklare hvorfor Norges Bank valgte å la styringsrenten ligge på 2,75% denne gang. Bare se her. Slik komiteen nå vurderer utsiktene, vil det være behov for å øke renten noe videre for å bringe inflasjonen ned mot målet. Arbeidsmarkedet ser ut til å ha vært litt strammere enn vi anslo i desember. Og fortsatt høyt press i norsk økonomi kan bidra til å holde prisveksten oppe. Det kunne tilsi å øke renten på dette møtet. På den andre side så er det utsikter til at energiprisene blir lavere fremover enn det vi så for oss i desember. Og det er tegn til at prisveksten har nådd toppen i flere av landene vi handler med. Renten er hevet mye på kort tid, og pengepolitikken har begynt å virke innstrammende på økonomien. Det kan tilsi å gå mer gradvis frem i rentesettingen. Og derfor valgte vi å holde renten uendret på dette møtet. Det videre forløpet for renten vil avhenge av den økonomiske utviklingen. Det er større usikkerhet om utsiktene enn normalt, men mest sannsynlig hever vi renten i mars. Velkommen tilbake. Da har vi fått besøk av Kjetil Martinsen, sjeføkonom i Swedbank. Velkommen. Da inflasjonstallene fra SSB kom her om dagen, så var både du og Marius Konstantov i Handelsbanken ganske skråsikre på at da ble det ikke noe renteøkning på dette møtet, men at det kommer i mars. Så det ser ut som dere har truffet ganske bra med prognosene. Ja, og vi er litt sånn tilbake i litt mer gjenkjennelig terreng da, fra Norges Bank. Ja. Året i fjor har vært veldig særegent egentlig, med både doble rentehevinger, flere på rad, og også dobbelthevinger på mellommøter. Og i dag var det jo et sånt mellommøte, altså hvor du ikke får noe ny rentebane, ingen nye anslag, og ikke denne pengepolitiske rapporten, og det er ofte det man omtaler som hovedmøter. Og da er det klart når disse inflasjonsdataene kom, som var egentlig ganske godt i tråd med Norges Banks egen anslag, så var det på en måte ikke noen grunn til å avvike fra den guidingen de kom med i desember. Men er det da egentlig mer mekanikken og strukturen i rentemøtene som gjør at det kommer en økning, som Ida Wolden Bakke hinter om at de gjør, kanskje da i mars og ikke nå i januar, eller er det at de faktisk ønsker å vente og se litt? Ja, men både hvordan økonomien utvikler seg og hvordan renteøkningen de har innført begynner å virke. På generelt grunnlag så er Norges Bank og egentlig alle andre også veldig usikre på hvordan økonomien egentlig fungerer, ikke minst hvordan rentehevingene slår ut i økonomien, kanskje enda mer nå hvor du har hatt en veldig rask renteoppgang, og ikke minst også fordi denne syklen vi er inne i nå er veldig særegen kontra de vi har hatt tidligere med store beholdninger av oppsparte midler, ikke sant? Og du skal sitte og vente ut av dette, ikke sant? Du kan opprettholde både konsum og investeringer lengre enn i en vanlig sykkel. Mm. Så for Norges Banks del også, så handler det om at de kanskje ønsker å se an litt hvordan rentehevingene gjennom høsten slår ut i norsk økonomi. Og det har jo vært et drøss av på en måte negative indikatorer som tilsier at veksten skal bremse ganske raskt opp, men så har faktiske data, altså produksjonsdata fra BNP-tallene, arbeidsmarkedet, som er litt mer, ja, de er leggende, altså trege indikatorer, de har holdt seg veldig godt opp og egentlig vært noe sterkere enn det Norges Bank har lagt til grunn. Så det er, ikke sant, det store spørsmålet, har, kall det disse bedriftsundersøkelsene rett, kommer bremsen til å være kraftigere enn det
Norges Bank har lagt til grunn. NHO har vært veldig negative i sine markedsutsikter. Men samtidig ser vi at det tar litt tid altså, før det omslaget kommer ut. Så Norges Bank har litt bedre tid. De har allerede hevet rentene veldig mye. Vi vet vi er i et innstrammende nivå. Og så er det spørsmålet hvor mye er egentlig nok for å få ned kjerneinflasjonen. Og det er egentlig det som er hovedpunktet nå for vårens rentemøter. Men er det da annonseringer av nedbemanninger og arbeidsmarkedstall fra NAV og SSB som liksom blir nøkkelen fremover til å prøve å finne ut hva Norges Bank skal gjøre? Ja. Det er nok et veldig sammensatt bilde her. Det er klart svakere etterspørsel generelt i økonomien bærer jo bud om at aktiviteten kjøler seg noe ned. Det er det Norges Bank ønsker. Det er forskjellen på, liksom, på nivå og endringstakt. Nivået på aktiviteten i norsk økonomi er skyhøy. Aldri før har det vært så mange ansatte. Jeg tør å påstå at stramheten i arbeidsmarkedet er liksom på nivåer med det vi så rett før finanskrisen. Så bare det at det kommer nedbemanninger, la oss si 20 000 oppsigelser nå, så er vi nede igjen på en måte, eller ledigheten kommer til å stige igjen til de nivåene vi hadde i 2019, altså forrige høykonjunktur, en periode som egentlig var en veldig god tid for norsk økonomi. Så det er egentlig sånn i makro ingen dramatikk, men det gjør veldig vondt, og man er usikker på om det omslaget går an å stoppe. En slags myk landing, som jo har vært fjorårets store mantra. Og det er nok det som på en måte gjør Norges Bank ekstra usikre i den tiden vi går inn i nå, og kan ta seg bedre tid i å se an rentehevingene. Ja, for det virker som det er ordentlig bra fart i olje- og energinæringen, og kraftbransjen går jo så det griner om med de kraftprisene de har, selv om regjeringen skal ha litt ekstra skatt. Ja. Så er det jo store inntekter. Absolutt. Mye aktivitet, så får vi jo, ja, i hvert fall oljen, så er det jo mye investeringsaktivitet. Ja, norsk økonomi er veldig delt. På den ene siden, alt olje-energirelatert, maritimt også, og mye som går bra der. Mens det som er mer husholdningsrettet, er jo ventet å bli betydelig surere fremover. Og det går jo rett og slett på at kjøpekraften til husholdningen er tatt kraftig ned, og også at rentehevingene kommer til å bite i større grad også gjennom resten av vinteren i år og inn i våren. Ja. Men da blir også lønnsoppgjøret en veldig viktig stasjon, også inn i pengepolitikken. Det er klart, vi får Norges Bank kommenterer det selv også. Energiprisen er gått ned. Vi har hatt en varm vinter i Europa. Det er viktig også for bedriftene å tenke kostnadspresset inn der. Men i et fremdeles veldig stramt arbeidsmarked, jeg tror det er mange på arbeidstagersiden som kan ønske seg å se for seg reallønnsvekst i år, så blir lønnsoppgjøret viktig også med tanke på hvor lenge vi kommer til å ha høy kjerneinflasjon. Og det er det de er redd for, at det biter seg fast. Ja, og at arbeidstagere skal gå og kreve for mye, og så snur bedriftene seg rundt og skal øke prisen igjen, og så har du det gående. Og en ting er på en måte at det er veldig mange tegn som peker på internasjonalt. Vi har sett i data fra USA, vi har sett i produsentprisene at prisveksten kommer ganske raskt ned på alt som er energirelatert og alt som er varerelatert. Ikke sant? At pandemieffektene tømmes litt ut her. Og det som gjenstår da er egentlig presset i arbeidsmarkedet og på lønnsveksten og dermed også tjenester. Men kan ikke dette snu veldig fort? For da ser jeg at de viser til at arbeidsmarkedet i Norge fortsatt gjør det bedre enn ventet. Altså det er strammere enn ventet. Så viser de til at prisveksten ute ser ut til å ha nådd toppen, og energiprisen blir lavere enn ventet. Mm. Men energiprisen, det kan jo fort snu hvis det blir litt kaldere, og plutselig kommer det ikke noe russisk gass inn til Europa. Absolutt. Likevel, og Kina åpner opp, så plutselig er det jo ting i bevegelse som gjør at det bildet snur ganske fort. Da. Ja, forventningene til på en måte rentetoppen for en periode i høst, så var det liksom frykt for at dette kan gå virkelig mye lenger. Flere av disse Fed-medlemmene i USA som pekte på at rentene må betydelig høyere enn 5%, fordi dette ser ikke ut til å snu. Den tonen er veldig endret. Markedet også priser inn betydelig lavere renter allerede fra slutten av året i år og inn i neste år. Så går det både i Norge og i utlandet. Samtidig så husk på at sentralbankene har et mandat om at inflasjonen skal være rundt 2%. Og den er tre ganger fortsatt. Men det nærmer seg selvsagt, og det gjør nok ting bedre. Samtidig så er på en måte det de er redde for, den feilen de virkelig ønsker å unngå, er jo å se at inflasjonen ikke kommer helt ned. Og dermed så er liksom, skal man være helt sikker på at den kommer ned, så kanskje ta litt ekstra, holde rentene
litt høyere, litt lenger, bare for å være helt sikre på at inflasjonen kommer ned. Og det er veldig annerledes nå kontra hva det var i 2019. Ja, for nå spekuleres det, nå kommer det rentebeslutning fra Federal Reserve i USA 1. februar, så det er jo ikke mange dagene til. Der snakkes det kanskje om vi får en økning på 0,25 nå, at de deretter kanskje venter et møte for å se litt annet. Nå er jo Ida Wollenbakke ganske tydelig på at det kommer nok en økning da i mars, men tror du det blir den siste, eller kan det komme en etterslenger før sommeren på en av møtene nærmere? Jeg står mellom at mars eller juni er den siste rentehevingen, så enten så lander vi da på 3 eller 3,25, og veldig mye av dette handler rett og slett om måte, hvordan disse kalde tjenesteledende indikatorene vi har for norsk økonomi, hvordan de, om de på en måte treffer på faktisk utvikling, blant annet i arbeidsmarkedet. Skal ikke heller kimse av, ikke sant? Lavere energipriser nå gjør noe med kjøpekraften, de både husholdninger og bedrifter fremover, at vi kan få litt sånn oppsving igjen i for eksempel varehandelen, eventuelt også boligmarkedet, at kall det positiviteten kommer noe tilbake igjen her. Ja. Men apropos boligmarkedet, er jo, virker det som et sted hvor vi ser at ting virkelig bremser i Norge. En ting er jo prisen du ser i brukt fra Eiendom Norge på brukt boligmarkedet, men på igangsetting. Ja. Ny boligsalg virker det som det bremser ganske hardt, og Obos-sjefen står på Dagsrevyen og snakker om at nei, han har utsolgt leiligheter for 14 milliarder, og man setter flere prosjekter på vent. Ja. Hvordan tolker du egentlig utviklingen, eller hva forventer du av boligmarkedet i Norge nå utover våren da? For det er jo også en viktig driver i norsk økonomi. Absolutt, det er den mest rentesensitive sektoren vi har i norsk økonomi, vil jeg tro i hvert fall, som basert på våre antakelser. Og det er klart, de skal jo virkelig kjenne det, både at husholdningene er usikre, nå venter man at arbeidsmarkedet også blir svakere. Er det noe som på en måte kan være giftig for boligmarkedet, er at ledigheten begynner å stige. Så har ikke prisene kommet ordentlig ned. I sånne bruktboliger som Eiendom Norge melder om, så har prisene kommet ned fra toppen sånn 2-3% i både Oslo og resten av landet. Det er kanskje ikke nok for at man skal føle at nå er det løp å kjøpe. Enkelt prosjekter og enkelt boliger får man kanskje pruta litt ned og kan gjøre gode kjøp, men det generelle markedet har ikke kommet langt nok ned til at etterspørselen skal begynne å plukke opp prisene. Litt interessante på en måte, ja, datapunkter fra Sverige, sånn sett, hvor prisene har falt betydelig mer. Der ser man at stemningen begynner å snu litt, i hvert fall de første tegnene til at, at prisene kanskje begynner å flate litt mer ut. Og vi har også et anslag på at norske boligpriser skal ned en røffelig 10% fra topp til bunn. Ja. Så får vi se hvordan disse endringene i boliglånsundersøkelsen etc. slår ut. Det kan også dempe fallet noe. Ja. Tror du, jeg satt og så, det virker jo som med SSB venter at norsk økonomi skal liksom vokse litt i år, mens Norges Bank venter en nedgang på 0,2% på fastlands-Norge i hvert fall. Ja. Hvilken leir er du i? Hvordan jeg har lagt meg i midten. Du har lagt deg i midten helt på null? Nei, men det understreker egentlig hvor vanskelig det er å fin. Ikke sant? Det går ikke an å si helt perfekt, men å være skråsikker. Det her er liksom ikke skråsikkerhetens år. Nei. Når det kommer til sånne anslag. Det peker jo på at aktiviteten skal ned. Jeg tror de fleste er enige om at norsk økonomi sånn generelt sett er godt skodd. Både på offentlige støtteordninger, bedrifter har tjent godt med penger, vi har deler av økonomien som går veldig bra uansett, og det kommer til å gjøre gjennom hele året. Og så er det utrolig vanskelig å spå når ting snur, og det er jo det det egentlig er et uttrykk for. Men en slags sånn stagnering i norsk økonomi ser ganske åpenbar ut på et veldig høyt nivå, og det er viktig å undersøke. Ja. Ja, ikke sant? Ja, for det er jo ofte, selv om det kan være litt fall i netthandel og litt av hvert, så er det jo fortsatt over 19 nivåer som regel. Ja, absolutt. Men ok, vi vet det går bra i oljen, vi vet det er krevende i hvert fall nyboligbygging og nyboligmarkedet. Hvilke andre liksom, sektorer er det som kan være liksom, store drivere opp eller ned her utover? Nei, det åpenbare er egentlig alt som er husholdningrelatert. Ja, varehandel. Varehandel, men også reiseliv, på tjenestesiden, ikke sant? Hvor det skal strammes inn. Og den er ganske åpenbar. Og så smitter det videre. Så eiendom har jo allerede fått på en måte hitten på børs. Om noe så kanskje kommer seg noe opp igjen. Den store frykten for at rentenivået skulle liksom enda høyere opp ser ut til å ha dempet seg noe. Samtidig som at dette kommer til å liksom rulle sakte, men sikkert på. Og det er vanskelig, ikke sant, når
man går inn for å kjøle ned hele økonomien, så er det vanskelig å gjemme seg. Men det er klart, jo nærmere du sitter husholdningene, jo mer vil du nok føle det. Best å være litt B2B, som det så fint heter. Det var veldig bra. Kjetil Martinsen, sjeføkonom i Sømak. Tusen takk for at du kom til oss. Veldig hyggelig. Vi er straks tilbake rett etter dette. Bokhandlere i hele Norges land, wake up! Aksjer handler ikke bare om lommeboken, men også om fremtiden og verden rundt oss. Vi drømmer alle om å bli rike i en fei. Er det ikke da bare å kjøpe og selge aksjer, Roger? Kjøpe og aldri selge. Husk, de beste pengene som investor, de tjener du når du sover. Og hvis du, hvis du selger aksjer før du legger deg til å sove, ja, ja, så blir du ikke rik over tid. Det er min påstand. Aksjeskolen, levert av Finansavisen av Roger Berntsen og Alex Rosén. Velkommen tilbake. Vi får huske å slenge med på slutten at hvis du har ønsker om gjester vi skal invitere eller selskapet vi skal snakke om, send en e-post til tvtips@finansavisen.no. I Finansavisen i morgen så kan du lese Trygve Egnars leder om å skape og dele i Jonas Gahr Støres verden. Du kan lese om Jon Fredriksen som jakter på tankskip i Kina. Og så kan du lese om Jens Ulltveit Moe som er tilbake i Rex Silicon, som han jo tapte mye på og ble tvangssolgt ut av. Og så kan du lese om Norsk Atlantic-gründer Bjørn Tore Larsen, som nå slår sammen shipmanagement-selskapet sitt OSM med Tome Group for å skape en global gigant som drifter over 1000 skip. På Oslo Børs nå, hovedindeksen ned 1,6%. Meltwater, som det jo kom ut et bud på 18 kroner da, fra Altor og Los Angeles-baserte Marlin, ligger fortsatt som nesten mest omsatt opp da litt over 33% til 17,69 akkurat nå. Fortsatt da noen, får vi si, tittals øre under budkursen på 18 kroner. Aksjen gikk jo på børs i 2020, eller selskapet gikk på børs i, får vi si, slutten av 2020 til da over 40 kroner i aksjen, så vi har jo da over halvert. Ellers på mest omsatt-listen, Equinor bidrar til å trekke ned, 2,3% ligger de nå, Norsk Hydro. Der har nedgangen bare forverret seg. Hydro ligger nå ned 5,3% etter at konkurrenten Alcoa i USA slapp sine kvartalstall på tampen av kvelden i går. Aker BP trekker også ned 2,1%, og Yara også ned 2,1%. Verdt å merke seg, Hafnia, det er jo ikke så lenge til EUs da produktembargo mot Russland etter planen skal inntre da i starten av februar. Hafnia ligger ned 2,7%, og også ganske høyt oppe på omsatt-listen. Bak Telenor og Movi. Movi ligger helt uendret bak SalMar, opp 1,1. Telenor opp 1,9%. Får vi også slenge med oljeprisen helt på tampen. 84,90 koster et fat nordsjålet nå i spot-markedet. Da er vi ved slutten av denne sendingen. Tre ting som er verdt å få med seg senere i dag. Klokken 17 så får vi oljelagertall fra USA. Og så kommer det kvartalstall fra blant andre Netflix og Procter & Gamble på Wall Street senere i kveld. De kan du selvfølgelig lese mer om på FA.no, der du også som alltid finner siste nytt fra økonomiens verden. Vi skal selvfølgelig også oppsummere det viktigste for deg i børsmorgen da 08.55 i morgen. Da kommer også aksjesjef Fredrik Lunde i Carnegie. Du vil heller ikke gå glipp av økonominyhetene som kommer da 13.30 i morgen siden det er fredag. Da får vi besøk av SEBs analysesjef for råvarer, som også skal gi oss siste nytt om hva vi egentlig vet om dette produktembargoet fra EU, som også skal inntre da i starten av neste måned hvis alt går etter planen, og som kan gi store utslag i både handel og råvaremarkedene. Men det er i morgen altså. Denne sendingen er ved veis ende. Mitt navn er Marius Thorensen. Tusen takk for at du tok deg tid til å være med oss, enten du så eller hørte på. Ha en riktig god torsdag. Vi ses.